Det er kjempemye bra med å være student på UiS. Det er mange nye situasjoner. Masse folk å bli kjent med. Men av og til kan det være litt utfordrende. Det er mye å sette seg inn I, og du kan føle deg litt alene. Og av og til kan man oppleve noe som ikke helt greit. Da kan det være vanskelig å vite hva man skal gjøre, hvem man skal kontakte. Men heldigvis blir det tatt godt vare på. Det kan være utfordrende å være student. Som ellers I livet kan man oppleve både gleder og sorger. Ved Universitetet I Stavanger skal vi ha en omgangsform som preget av likeverd, toleranse og respekt. Skulle du likevel oppleve noe som ikke greit, skal det være lav terskel for å si ifra. Du kan be om råd, om veiledning eller du kan rapportere mer alvorlige hendelser. Og du skal være helt trygg på at alle henvendelser blir tatt på alvor. Alle varslinger blir ryddig håndtert, fortrolig behandlet og du får rask tilbakemelding. Det er viktig for oss at du vet hvor du skal henvende deg, og du usikker, kan du spørre oss om råd. Universitetet I Stavanger skal være et trygt og inkluderende sted, og vi vil ta godt vare på studentene våre.